Oh shit. Vi räcker det som sun. Oh yeah. Oh yeah. Nej, ja. Vi har startat över 800. När jag får 400 har vi över 800. Over 900 og nesten 1000. Det er her for jeg håper vi greier da. Da hadde vi fått mye penger da. Ja. Da hadde det vært fri. Nesten. Da. Da. Hvis det hadde vært sånn da. Ja, så er det 400 timer. Dangerous zone. Det her er dangerous zone, ass. Vi er dangerous. Åh, shit. Jeg tror ikke at jeg hadde 402, ja. Nei, nå sier jeg. Nei, nei, fort, fort, fort jeg sier. Nydelig. Nå fort jeg meg hjem. Å, der da. Nydelig. Å, du har snart 400. Vi har snart 900 nå. Over 900. Eller... Ja. Det gikk fort. Thank you.
Og det er jeg også da. Hva er fort da? Fort da, fort da, fort da, fort da, fort da, fort da. Er du på? Og nå kommer jeg til deg. Kosjotja! Nei, så gitt igjen meg. Opp! Ja, jo! Der ja, tilbake. Nydelig, teamwork makes a dream work. Jeg tok av skjoldet, så drepte du ham. Jeg tok av skjoldet sånn at du kunne drepe ham. Ikke misser. Bare med å hyre den. Jeg har 500 nå. Vi er over 900. Ja. Ja. Eller nei, nesten. Nesten. Nesten over 900. Fly opp i lufta. Det er trampoline her. Det er som trampoline. Jeg er en geit. Jeg er død. Så er jeg her. Ja. De dytter meg ut. Ta med ro, jeg kommer inn. Nei! Ja! Jeg bare, nei! Ja! Så er det ingen gullplanter. Jeg vil ha gullplanter. Åh! Ah! Nå skal jeg her. Holy shit. Jeg
Åh, jeg har et liv. Ta på bakse, Simon! Jeg har et liv! Jeg dør, jeg er død. Vi har over 900. Vi har over 900. Når jeg er på 500, har vi klart det. Oh shit! Andre vekk. Vi rekker det her konsolen. Tok en sol som ladet opp. Ja, penger! Det er som at det er godteri for å babyer. Det er så enkelt å bare trele godteri for å babyer. Og det kaller det her enkelt. For det er, vi rekker jo det. Nei. Du må få fem. Åh, nesten. 500. Hvis jeg måtte få 5000, da hadde det drit lang tid. Bare en dag. Bare ett døgn senere. Åh, så nærme. Jeg vet ikke, jeg er død. Åh, du er rådde. Du burde ikke sagt det, Simmer. Ja, fjo, der gleder vi. Ta healeren. Healeren er viktig å ta. Det var en plante inn i ringen. Nydelig. Det er kjedelig å bare rekke folk. Hit og dit. Ja. Men litt kjedelig. Åh, jeg dør.